Da har vi fått inn to sensorer. Det er MPU 6050 og det er HMC 5088TL. Så nå gjenstår trykksensoren, BMP 085. Da tar vi oss og går på fil igjen, eksempel, og finner BMP 085, eksempel, og det er en sånn basic eksempel som vi bruker her. Og da gjør vi det samme som vi gjorde før, at vi tester eksempelet først, for å se om det funker på kortet vårt. Og vi kompilerer. Og der laster den opp. Og ferdig, så kjører vi på vektig overvåker for å se om det funker. Her var det røvers igjen. Det betyr at vi igjen må se på setupen for å se hvilken hastighet som er brukt. Og her er det brukt 38-400 igjen da, så vi må sette opp det på overvåkeren. 38-400. Og da kommer det ut fine verdier her. På trykk. Nå er det temperatur, og så er det trykk, og så er det høyde over havet. Så den var jeg happy med, så vi bruker den da. I vår egen kiste. Og det betyr at vi finner i starten på setupen. Der har vi den. Gjør litt plass for den nye koden. Og så går vi på eksempelet, og så ser vi etter include-setninger, og her har vi noen include-setninger som går. Ja, hva jeg har fra før, det er bare BMP, som vi ikke har fra før, som gjelder en sensor her i annen CBUS, det har vi jo lagt inn, driver på. Copy, og så limer inn den, paste. Og så har vi bare metervariabelen som vi må ha med. Copy, og paste. Og her er noen variabler som brukes i beregningene som vi også må ha med da, så vi tar med alt det der. Bortsett fra den ledpinnen som går igjen overalt, som vi ikke trenger egentlig, vi bryr oss ingenting om den. Kopier, og paste. Sånn. Og så setter vi på en. Why begin har vi allerede, begin serial det har vi allerede, og bare med det må jeg ta med. Så vi tar med en sånn setting, gjerne med kommentarer her for å forklare litt koden på copy, og det skal vi sette inn i setupen på slutten av setupen her. Der kommer koden for initialisering av device. Det er altså den der BMP085, kunne jeg ta med det også, siden det var flere device i skissen vår i sted. Sånn, testing communication, ja vi kan kanskje ta med den da, den der testing av det her. Etter initialiseringen kan vi ta en prosedyre sak om å teste den sensoren sånn. Men da skal det være greit. Vi venter med loopen, og så kjører dette her først, som vi har allerede, for å se om det er intakt, det vi allerede har. Jeg merker at det er noen faste prosedyrer vi gjør nå, for å få til dette her greit enkelt, uten for mye bråk. Og det er greit å vite om det. Ferdig. Og så kjører vi. Og da ser vi, ja, vi må ha rette hastigheten på leseren vår her. Og der kommer det. Jo, det ser bra ut. Hvis vi stopper nå, så ser vi at vi får heading og fluxen på kompasset, og vi får yaw, pitch, roll på bevegelsessensoren. Greit, da tar vi loopen fra BMP 085, kopier det, og så lager den en ny fane for den også, og kaller den for BMP 085, lime inn, paste, den der, og så går vi på toppen, og så skifter vi ut loopen med BMP 085, kopiere navnet, kopp og immun, og så legger vi inn det på slutten av loopen, og gjør vi det samme nå som vi gjorde i sted, at vi bare tar og merker ut de to andre sensorene og ser den her alene for å se om den virker fortsatt.
fra eksempelet. Kjøre den inn i kortet. Her er en trykkfeil. Vi har antagelig glemt en semikolon igjen. Ja, det har vi gitt. Så det må vi alltid ha med å glemme det hele tiden. Så den må vi alltid ha med. Semikolon til hvert utsagn. Nå laster den opp. Og så skal vi se hva som skjer. Ferdig. Og så ser jeg over OK. Ja, den leser. Temperatur, trykk og høyde over havet. Og så var det kombinerende med andre andre. Vi tar det sammen med de to andre. Og kjører inn på det. Laster opp. Ferdig, og så tar vi oss kjøre serial overvåker. Her får vi feilmelding. FIFO overflow, hele veien. Altså, det skjer. Det er den der MPU 6050 igjen som melder feil nå. Fordi det er en FIFO, det er en sånn enhet som pusher inn data på ene siden og tar ut data på andre siden. Så det som først går inn, det går først ut. Først inn, først out. Og så er det en buffer da, mellom på noen ting som gjør at du kan mellomlagre. Men det som skjer her, det er at det går inn mer enn det går ut. Så Arduinoen greier å ta ut det som da MPU60 sender inn i FIFO-en, i bufferet. Og da melder feil. Det betyr at det er en tidskonstant her som var med den siste variablen, eller siste sensor vi la inn, som forstyrrer aktiviteten på Arduinoen, som tar fram tid for å ta ut det her. Og da ser vi litt mer på hva vi lander på BMP-185. Og da ser vi det at det er en delay her. Og den kan vi ta merke ut. Og så se hva som skjer da. Vi oversetter igjen. Laster opp. Og kjører ferdig. Serial overvåker. Og nå ser vi at vi får your pitch roll verdier ut. Men det hender at vi får noen FIFO nå og da. Vi kan kanskje leve med det, for at det er veldig mange sånne utskrifter av your pitch roll her, løpende. Så det forstyrrer lite. Men hvis vi nå føler at det er for mye av FIFO overflow, så kan vi her vent. Her igjen og her igjen. Så kan vi ta oss og se litt nærmere igjen på den der BMP-085-koden. Og her står det oppgitt noen sånne tidskonstanter. 23,5 millisekunder bruker den på, så leser jeg barometerverdien. 4,5 bruker den på å lese temperaturen. Så hvis vi bare nøyes med høyde over havet, hvis vi skal ha den her som høydeindikator, så kan vi faktisk koble ut barometerlesinga. Det er ikke så interessant, kanskje i forbindelse med en sånn drone eller kjøretøy eller fly. Det er høyde over havet som er bakkehøyden som er interessant. Så vi beholder altitude som er høyde og dropper pressure. Og så da skal vi se om det har noen innflytelse på behandlingen her. Laster opp. Og er ferdig med det, og så ser vi nå. Og nå skal vi se, nå er det nok så sjeldent at vi har FIFO-error. Så vi har fått en ganske rimelig kompromissløsning her nå med det. Vi nøyer oss med å droppe det her. Men til slutt nå så vil vi ha det her som en CSV-fil, fordi vi ønsker også å ta det inn som CSV-fil i Excel og lage plott. Og da går vi på koden, og så fjerner jeg litt her og der. Den BMP-185 var den siste prosedyren som er skrevet i loopen. Så den kan beholde en printline til slutt der.
Så avslutter linja. Så alt det som går forut, det tar vi på samme linje, det vil si vi bruker ikke printline. Så fjerner vi også etiketter, altså labels. Så ønsker bare utskrift av variable temperatur og altitude her da, fra den. Og på nesten så har vi X, Y, Z, den ønsker vi å se på, men vi ønsker ikke noe etikett eller label der heller. Og så kommer det ut headingen, den ønsker vi å ha ut, men ikke med label. Og mellom hver sånn utskrift av variabel, så er det en sånn tabulator tegn som sendes ut. Så den ønsker vi å skille hver størrelse med. Men akkurat her så ser vi at den er ikke med. Så vi tar det, setter inn den bak den her også, og så fjerner jeg den printline. For jeg ønsker ikke nye linjer på den sensoren her, for jeg ønsker å fortsette bortover linja. Og samme gjør vi på neste sensoren, at vi der vi ønsker å det your pitch roll-rutinen her som vi bruker. Så vi fjerner her og da alle etiketter. Bruker variabel x, y, z-retning. Men ikke noe printline. Så ser vi hva vi får nå. Tar også utfører den. Laster opp. Ferdig, og så kjører vi. Og nå ser vi at vi får skilt ut alle variablene her. Det er noen FIFO-feil som dukker opp her nå da, men vi kan leve med det. Så det her blir da en sånn CSV-linje som vi kan ta inn i Excel og lage grafer. Når det står BIFO overflow, så kan vi sense på den og så droppe den linja og neste linje i behandlinga på Excel. Så det er veldig håndterbart å ta den her nå. Det vi kanskje ønsker, det er en tidsreferanse på alt det her. Det også kan vi legge inn. Og det vi gjør da, det er at vi i loopen før vi skrive ut noe som helst, så kan vi da skrive ut serial print date. Og så tar vi en mellomrom. Vi kan ta og så kanskje skrive en tabulator nå. Nei, vi skriver bare et mellomrom. Par mellomrom, sånn. Og så skriver jeg serial printline time. Det angir da datoen og tidspunktet vi starter den her logginga. Og så i loopen her så kan vi ha for hver start at vi skriver et serial print millis som en funksjon. Og så en tabulator. Vi kan jo hente inn koden fra den der. At vi legger på det bak. Så hver linje begynner med en tidsreferanse, tidskode, fra startpunktet. Og så kommer da alle her. Skal vi se hvordan det funker. Laster opp. Ferdig. Og så ser vi på hva som skjer. Ingenting skjer. Så tar vi oss og ser på en gang til hva som skjer da. Og så når vi ser litt opp etter og ser her, så ser vi at vi får utskrevet dato og klokkeslett som vi kan logge, så får vi millisekund etter hver foran hver måling, men da en sånn linje, CSV-linje på målinga. Så det kan vi lett ta inn i Excel, og så skille ut da med tidskode.
Så der har vi det hele.